Skal du bli bedre til noe, så må du lære av de beste. Og for oss som løper og trener utholdenhet, så finnes det ikke noe bedre å lære av enn tidenes vinterolympier. Eller hva sier du, Marit? Ja, det er bare å lytte og lære. Må ønske deg velkommen til mosjonistlivet da, Marit. Hvordan føles det ikke å være skiløper lenger? Det føles egentlig veldig greit, det gjør det. Jeg har kanskje trent litt mer enn mosjonist de to siste årene, men i forhold til der jeg var, så følte jeg som var som mosjonist. Men jeg er jo glad i å trene og har planer om å holde meg i gang da. Hvordan er treningshverdagen din nå? Ja, jeg prøver kanskje å trene 5 dager i uka. Ja. I hvert fall. Kanskje blir det 7 dager i uka. Jeg har mange gode venner som vil heller ta en løpetur i marka enn å sitte på en kafé, så da blir det gode venner. Ja, det er gode venner. Og med løpeskoene da, Marit, hva er forholdet til løping? Løping har vært en stor del av treningen min, altså. Det er mye løping gjennom. Da gikk jeg både World Cup, VM og OL, men nå er det nesten kun løping da. Jeg har jo drevet med rulleski nå, men nå tipper jeg de blir lagt på hylla, så det blir bare hippos og skoene å komme seg ut i marka. Ja, for da er det stien du helst vil løpe på. Ja, jeg løper mest i marka og sti og terreng da. Ja. Det er det som er min favoritt da. Ja. Ja, og da har du Mizuno på beina, løpt mange kilometer i de. Fortell om hvorfor du liker Mizuno. Ja, det har vært mange mil i Mizuno-skoene. Jeg startet med Mizuno-sko i 2004, okay. Så det har vært mange år. Jeg har vært med på hele utviklingen. Ja. Så nei, jeg tror det handler mye om at jeg fant en sko som passet min fot. Da. Ja. Og jeg har jo unngått, jeg har jo ikke hatt skader gjennom min karriere. Og det handler om å ha godt utstyr. Altså, for meg har det passet veldig bra, så det har vært et langt forhold. Ja. Intervalltreningen din, Marit, den er jo sagnomsust. Jeg har liksom hørt at du gjorde 14 økter på 10 dager, og 18 på 14 dager til og med. Ja. Fortell, hvordan var det du trente intervaller? Da jeg hadde Svein Tore som trener, så da trente vi noen år der vi trente mye bolklegging da. Ja. Perioder i måneden, fra egentlig juni og utover mot høsten etter sesongen startet, at vi hadde uka hvor vi hadde fokus på intervall da. Ja. Hvor vi hadde 2 intervaller på dagen, neste dag hadde jeg 1 intervall, og så 2 intervaller igjen. Så det var brutalt, men det økte jo kapasiteten min. Ja. Var det verst mentalt eller verst fysisk? Litt sånn, kanskje de andre øktene på slutten av en sånn bolklegging var kanskje tøft da. Men det var jo korte, effektive økter. Ok. Det var det, så... Hvordan styrte dere intensiteten der da? Nei, vi skal jo prøve å ligge sånn som på rundt 85-90% av maks da. Men det handler jo om det å trene hjertet uten å skape så mye syre. Ja. Altså, er det mulig for oss løpere å trene på den måten og bolklegge sånn som du gjorde? Ja, absolutt. Jeg tenker jo for en mosjonist da, som har mye mindre mengde. Kanskje trene 3 ganger i uka, da hadde jeg i alle fall anbefalt å trene 2 av dem i intervall da. Ja. For jeg tror jo det er jo å trene hjertet som skaper resultat da, får bedre kapasitet. Ja. Og så handler det om hvis man øker treningsmengden og har mer trening i uka, så må man kanskje fylle på med litt mer rolig innimellom da. Mm. Men det å ha fokus på gode kvalitetsøkter hvor du trener hjertet, er det mest effektive. Ja. Og en god kvalitetsøkt da, Marit, hva er din beste intervalløkt? Min beste intervalløkt er jo å kjøre, bygge meg litt opp da, med et 6 minutters drag, hvor jeg er på terskel, og så opp til 5 minutter, og så 3 ganger 4 minutter til slutt med 2 minutter pause imellom da. Okay. For da bygger jeg meg litt opp, og så springer jeg bare fortere og fortere da. Ja. Og da all out på slutten her, eller? Ja, kan jo godt hende jeg har et punkt da. Ja. Eller, hvis jeg springer på mølla, så har jeg en viss fart jeg skal holde meg på. Ja. Men så er jeg for emosjonist, tenker jeg. Det kan være tungt å springe i 6 minutter og 5 minutter. Og da vil jeg heller kanskje delte opp økta. Ja. Så jeg skal springe et 6 minutter drag, og så kan du dele opp den opp i 45
sekunder å løpe, 15 sekunder pause, og så 45 sekunder på igjen. Da er det enklere å holde farten oppe for mange, mange maskinister, tenker jeg. Ja, da håper jeg dere noterte. Det er bare å komme seg ut på økt. Det er bare, lykke til!